I natt ska jeg sove i bilen. Jeg tenkte jeg kan vise deg hvordan jeg har satt den opp. Her bak har jeg hatt på sånn svart plastiksekk. Og på frontruta har jeg gjort det samme. Her har jeg en plastiksekk på tvers, og så har jeg to på høykant. På siderutene der bruker jeg sånn, ja, det var sånn høyttalerskumgummi, et eller annet, sånn isolasjon. Og det samme har jeg gjort på de små vinduene der bak. Taket på Falkenwing-døra, der har jeg rett og slett brukt papp. Og der har jeg også brukt en høyttalerskumgummi igjen. Så da gjenstår det å dekke til vinduet her bak, på samme måte som på andre siden. Samt førerdøra. Og så går jeg inn på Safety and Security. Så slår jeg av tilt og intrusion. Og så går jeg på climate. Så keep climate on. Og så temperatur. Turen, tja, det er jo opp til hver enkelt det da. Sett den på 18, tenker jeg. Og så kan du jo regulere ventilene her bak. Så om du vil ha det til å blåse rett på det eller ikke. Og så er det en måte å låse bilen på uten at folk kommer seg inn. Og det er kun den. Så har jeg nå 243 kilometer på batteriet, som tilsvarer 76%. Så får vi se i morgen tidlig hvor mye strøm vi har mistet. Ja, da sier jeg bare natta! Har jeg 214 kilometer, som tilsvarer 67%. Det vil si at den på 7,5 timer, nesten 8 timer, så har han brukt 29 kilometer, eller 9%. Ja, ikke mye rart det, ikke verst.